Hei, da skal jeg starte opp OneNote for første gang. Jeg går ned og trykker på søk nede i venstre hjørne på skjermen i Windows 10. Så skriver jeg One, og det holder, for da får jeg opp OneNote. Men det som kan være litt forvirrende, det er at jeg får opp to OneNote-versjoner. Den ene heter bare OneNote, men ligger under apper, og den andre heter OneNote skrivebordsversjonen. Min anbefaling er bruk alltid OneNote skrivebordsversjonen, det er der du finner den beste funksjonaliteten. Så da klikker jeg på OneNote 2016 og åpner programvaren på skjermen min. Dette kan ta litt tid når han starter opp aller første gangen. Så kommer du til denne siden her, og dette er en slags velkomstside slik at du skal kunne starte å bruke OneNote og få en opplæring. Nå har du valgt å se på disse filmene her i stedet, så da vi bryr oss egentlig ikke noe særlig om dette her. Så litt klargjøring skal vi gjøre nå. Det første vi skal gjøre er å gå opp i høyre hjørne og klikke på denne knappen. Alternativ for visning av bånd står det når jeg holder musepilla over. Trykker på den, og så viser jeg vis faner og kommandoer her. Og når jeg klikker på den, så vil alltid hjelpebåndet være tilgjengelig for oss i forhold til de skillekortene vi har bortover her på toppen. Det er veldig greit. Så skal vi gå på fil, og så skal vi gå på konto, som ligger nest nederst i menyen til venstre. Når vi går inn der, så kan vi logge oss inn, og hvis vi ikke er logget inn allerede, så må vi gjøre det. Her er det viktig å skille mellom privat personlig OneDrive-kontor og arbeidskontor. Her skal jeg nå gå inn på arbeidskontoen min, som er nok det de fleste av oss vil bruke når vi er på jobb. Jeg er allerede logget inn, derfor får jeg ikke vist deg det, men vanligvis så logger du deg av eller på her oppe til venstre, og så kommer du opp i det høyre vinduet at du skal skrive inn brukernavn og passord til jobben eller til skolen din, og da er det ofte feide brukernavn og passord man bruker. Så går man, og så lager man en ny konto, men det skal jeg snakke mer om i neste film.